den hensynsløse kunstneren moret seg med å skjære Europas land løs fra nabolandene. Henge dem opp på den store veggen I atelieret sitt og tegne dem på ny som andre figurer med ansikter og dyrekropper. De var sånn skapt med dette formålet. Den forferdelige lyden da landet ble brukket løs fra grensen sin og kastet på ryggen, forsvarsløse som fisket på trådrekk, blødende og gråtende. Nesten uutholdelig.